Far, far. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag tenkte jeg vi endelig skal komme ut med en ny video, og det en Minecraft Vanilla video. Jeg har nettopp kommet inn på serveren. Nettopp kommet inn på serveren. Tenkte å finne litt hva som skjer her, hva folk har drømme. Og tenkte jeg skulle spørre dem som på serveren. Han Haglebu vet, svarte meg i hvert fall når jeg sa hei når jeg kom inn på serveren. Så jeg lar han følge med. Nå husker jeg faktisk ikke hva jeg gjorde i forrige episode, for det såpass lenge siden, over en uke siden. Var det faktisk torsdagen? Jeg laget en torsdagen etter nyttår, jeg faktisk. Og det må jeg si, det lenge siden. Det alt for lenge siden jeg har ventet før jeg kom med en ny video. Og jeg beklager så alt for mye. Jeg har hatt utrolig mye å gjøre. Jeg har hatt skole som jeg startet med. Jeg var, altså den helgen rett etter som jeg la ut en video, den fredagen, stod jeg på innbandy cup. Og den kom jeg ikke hjem på før på tirsdagen. Og så har jeg rett og slett bare hatt skole og hatt det kos. Så jeg tenkte jeg bare skulle finne litt hva som skjer på serveren, hva folk driver med, hvordan det går med Dr. General, om han har gjort noe mer. Jeg har ikke sett på videoen hans på lenge, eller? Dessverre. Sorry, Dr. General, hvis du ser det her, men jeg skal catche det opp. Jeg har mange videoer å se på nå. Newberg, Prevs og Dennis, Dr. General, alle jeg ser på egentlig har videoer som jeg faktisk kan se på nå. Det ufattelig lenge siden jeg har hatt noe sånn fritid. Så jeg har vært hos pappa i tillegg den helgen som har vært nå, og det gjør også at jeg ikke får laget videoer. Der en syke Bopex igjen, vet du. Det er ikke noen små prosjekter han driver med. Det er store prosjekter. Det er helt sykt. Og jeg beklager hardt for at jeg hoster. Jeg for selv da. Og det hører du kanskje på meg. Jeg har kanskje litt mer stemme, eller hvordan man skal kalle det. Bopex. Men jeg bare koset meg, selv om jeg følte bare for å lage en video nå. Jeg har nettopp kommet hjem, jeg har nettopp vært ute i 2,5 timer, tror jeg. Det noe sånt, tror jeg. 5, 6, 7, 8, ja. Hei, Creeper. I think you died, my friend. Det legger i hvert fall ikke noe, det en bra ting. Mye lå jeg på. Dere kan i hvert fall dø. Jeg ligger faktisk på 160. Du har en spider bak deg. Og hei, Viggen. Så, hva har skjedd på serveren i det siste? ...1,5 uker siden sist jeg var her. Ok. Skal vi se. Skal vi se om det har skjedd noe inn hos Genis da? Jeg hoster ufattelig mye. Noe som irriterer meg nå helt sykt. Hva da? Det siste jeg har fått med meg som skjedde på Hannes hus da. Bak ut huset til Opex og Genis. Det er trefarmen hans, ja. Det her er arrow fightingen. Vi bare gjør sånn her, vi. Home. Det er general. Skal vi se da. Skal vi se. Like langt ute. Vi skruer opp den litt.
Så vi kan loade litt bortover her. Et par hundre blokker. Der er det noe. Ok, så vi sier. YOLO, vi svømmer. Der er noen greier. Skal vi se hva det er for noe? Skal vi se hva det er for noe? Skal vi se? Vet du hva, jeg er så lei den hostingen. Jeg beklager om det irriterer dere. Men jeg håper ufattelig. Jeg håper dere setter stor pris på at det endelig kommer en video. Det er faktisk, når denne videoen her kommer ut, så er det faktisk sykt lang tid siden jeg laget en ny video. Og det er skammelig. Jeg har sagt, først så sa jeg kommer til å legge ut en video hver dag. Det kan jeg si med en gang, det kommer ikke til å skje. Fordi jeg har alt for mye å gjøre, jeg har trening. Og gud vet hva, hva er det her for noe? Er det inngang eller noe? Det må være som kind of inngang. Det er nok det. Vi får bare gjøre det på always. Labyrint, utfordring, kom seg gjennom. Ok, vi prøver. Ok, hit, nei. Hit, man skal alltid gå til høyre. Altid gå til høyre. Altid gå til høyre. Høyre, høyre, høyre. Høyre. Høyre, nei. Høyre, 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 høyre. Det burde jeg skjønt ikke kommer til å gå. Høyre. Jeg vil kjøre venstre. Ikke sant? Så fort jeg kjører venstre, høyre. Jeg klarer det her nå. Jeg klarer det her nå. Jeg klarer det her nå, jeg vet. For syk labyrint, da. Høyre, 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 høyre. Nå kjører jeg venstre. Nå kjører jeg venstre. Høyre. Faen, hvor svart er det her da? Seriøst? Det var dritsvært. Ja! Eller det her. I did it! Nei. First try. Labyrint. Så her er den. Og så på det. While I'm recording. Gi meg. Oi, jeg ser det ikke. To. Så. Boom. Boom. Jeg vet ikke om jeg visste det, men jeg kan gå dit. Home end. Er det like hardcore her enda, eller? Ja da. Her går det for fullt. Det var ikke mye mat nede her, nei. Endepøls. Shit, nå er det mye kister her. Max 2 dobbeltkister. Ole Boy slash Barfa, please. Yes, det var det. Men da tenkte jeg lett og slett at episoden ikke skulle bli ikke lang, fordi jeg er syk, det hører dere sikkert. Det er ufattelig vanskelig å snakke nå. Jeg merker jeg er sliten i stemmen, og det er ikke bra.
Så jeg rett og slett føler meg ikke bra, og det må ødelegge. Nei, det gjør vi ikke, for den skal være med helt bort. Så rett og slett, jeg tenkte vi skulle avslutte videoen her, og hvis dere likte videoen, legg gjerne gjerne en like, gjerne kommenter, abonner. What? Det her er nytt. Det her er nytt. For meg. Det her er nytt. That was a new one. It was actually a tricky one. Hallo, men som sagt, jeg takk for å se på videoen. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det ennå. Og gjerne. Og gjerne. Laber. Laber. Og gjerne del videoen til dine venner, familie, hund, katt, hest, I don't know. Og gjerne legge den inn som favorite, og leter deg ut, kos deg videoen, så ses vi snart. Ha det!